Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny tips og triks video her på kanalen min. Jeg tenkte at jeg skulle bare fortelle litt kort om MC Command Center. Jeg får veldig mye spørsmål om den, og jeg kan bare si det med en gang at jeg aner ikke alt hva den gjør. Men et hyppig spørsmål jeg får, det hvorfor bruker du den moden? Jeg bruker den fordi jeg vil ha vekst i byen min, fordi det blir bokstavelig talt en spøkelsesby etter hvert. Og med den moden her så vil da for eksempel da simmene starte en ny liv, og de vil få barn, de vil gifte seg, altså de lever på en måte selv om du ikke spiller med dem. Så for eksempel da, så i en save min, så har Bella gått og Mortimer gått fått et nytt barn. I en annen save så har Don Lotaro gifta seg. Og i en tredje save så har en familie som jeg har spilt med tidligere, de har da også skilt seg, foreldrene der. Og mannen har gifta seg på nytt med en annen mann. Så det gjør rett og slett at spillet blir litt mer levende, og det gjør også at den fjerner inaktive simmer, altså for eksempel da spøkelser. Det det jeg da mener med en bokstavelig talt spøkelsesby, at det forhindrer det. Men jeg kan ikke hele den måten her, og jeg kommer nå bare til å ta på meg det jeg kan med den. Men når du da trykker på simmen din, så får du da opp en ny meny som heter MC Command Center. Trykker du på den, så får du opp innmari mye valg her. Så det jeg da, altså jeg ikke så veldig godt kjent med den menyen her. Så jeg har egentlig ikke så veldig lyst til å gå så veldig mye inn i den, fordi det blir så mye knoting fra min side at dere skal sitte og se på meg finne ut av den moden her. Men uansett da, så du kan da gå inn og for eksempel da forhold, og da kan du da legge til forhold, slette forhold, fjerne alle forhold, altså da fjern alle den simmen jeg kjenner, og så kan du da sette et aktivt forholdsnivå. Så for eksempel da, hvis vi da legger til et forhold, og så setter vi da som den simmen vår her, som primærsim, og så vil vi da at hun skal bli kjent med hans servitøren her, som heter Kjell. Går vi da på han, trykker på han og forhold, og legger til forhold, og setter han som sekundærsim. Så hvis vi da går inn på forhold her nå, og så setter vi da sett aktivt forhold. Vi da setter for eksempel aktivt vennlig, og da får vi opp en hel haug med forskjellige nivåer. Så hvis jeg for eksempel velger da gode venner, så får vi da opp melding her nå, i bakgrunnen. Anette ble nettopp god venn med Kjell. Så da ser vi han her nå. Og på grunn av da den moden her, så ser vi da at Kjell gift med Gunther Munch. Vi kan også gå inn her. Og så kan vi da gå inn på forhold. Fjern alle forhold. Det vil altså si at på den datasimmen vår, så vil det da alle forhold forsvinne. Så hvis vi da trykker her nå, så ser vi da at alle forholdene her forsvant nå. Så nå er det kun Anas som er igjen, men det på grunn av at det han simmen nettopp står og snakker med, så det jo da logisk at den da blir værende. Hvis vi da går inn her nå på MC Pregnancy, så ser vi da informasjon om simmen vår. Da ser vi da navnet på simmen, hvilken nivå simmen på, hvem som ektefelle, hvor vi bor, hvor mange barn vi har, og hvor mange ledige plasser vi har i husholdningen. Og hvis vi da går inn for eksempel da på Anas da, så ser vi at han voksen, og at alderstrømmen på han disabled. Hvis vi for eksempel går inn på pregnancy på han, da vil vi da få opp en ny fane her nå. Og da kan du da altså da sette maksimum 3 på hver. Og hvis du da lar den være blanke, så vil du da få et tilfeldig antall barn. Så hvis vi da trykker bare OK her nå, lar den være blank, så vil vi da se at han gravid med 2 gutter og ingen jenter. Og han da i første trimester. Her kan vi da endre fasene,
hvor mange som skal bli født. Og vi kan da ta en abort, og vi kan trykke på den her, så ser du da hvor mange barn som kommer. Så altså, jeg har som sagt ikke så veldig peiling på hele måneden her, fordi den så innmari stor. Så jeg skulle gjerne ha fortalt dere alt hva den måneden her gjør, men jeg synes på en måte det blir litt feil, siden jeg ikke kjenner til hele selv. Og derfor ikke da vet alt hva den gjør, fordi jeg vet at den kan gjøre sykt mye forskjellig. Jeg bruker den bare som en automatisk mod, sånn at den da jobber for seg selv i bakgrunnen.